Ost til smørbrød trenger absolutt ingen introduksjon. Det en enkel, deilig, smakfull, liten rett. Men den kan bli gjort enda enklere ved å bruke airfryeren. Mm. Alle har jo sin personlige preferanse på hvordan de har ost og smørbrødet sitt. Nå skal jeg vise deg hvordan jeg liker mitt. To par med brødskiver. Og så skal vi ha smør på tre av fire sider og sende på en av dem. Okay. Det jo sinnssykt godt innimellom å lage seg ost og smørbrød. Barna mine veldig glad i det. Jeg også veldig glad i det. Ja. Og jeg jo en voksen mann. Skal vi se, hvor mangler smør på den siden der. Ja, du skal smøre på alle siden. På innsiden og utsiden. Okay. Da får man en sånn gyllen og fin skorpe. Og så tar vi litt ost oppå der. Jeg vet ikke om du vil ha ost på dine. Jo. Litt sjalottløk, litt sånn crunch. Og så det litt syltet jalapenos. Ja. Jeg kan si allerede nå at det kan få lov å være på din side av tallerkenen. Og du ikke fan av jalapenos? Nei. Yes. Mer ost? Ja. Ja. Der. Skal vi åpne skuffen da, den magiske skuffen? Den magiske skuffen? Ja. All right, du først? Jeg først. Det plass til min der nå? Ja da. 180 grader, 10 minutter. Når du lager ostesmørbrød i ovnen, så får jo jeg som mor kjempearbeid når barna mine gjør det, for osten flyter overalt og smelter og sånn. Ost overalt. Ja. Det pleier jo å være en god ting, men ikke akkurat det. Ikke i ovnen. Mm. Men det her jo ingen problem. Nei. Så det setter jeg veldig pris på. Fyr løs. Hør den lyden der. Da var dette min. Ja. Den var med jalapenos. Ja. Her var din. Det lukter jo barndom av det greiene her. Mm. Det var veldig godt. Sennepen. Mm. Mm-hmm. Sennepen. Bra triks. Det en money shot. Philips.